folkens. Hei. Gutta. Vi må hente i morgen, da. Stig, jeg får en kommentar. Rekne. Hva er det dere gjør nå? Nei, vi nekter å bli tvunget gjennom prosesser som vi ikke erkjenner, anerkjenner, til å stemme på noe som er så alvorlig som dette. Vi lar oss ikke tvinge til å stemme for Høyre eller Arbeiderpartiet sin egen.